Vi har vært på Instagram og etterlyst noen spørsmål fra dere og lurer på hva dere lurer på om oss. Vi skal gjøre en Q&A i dag. Vi har spurt dere om spørsmål på Instagram. Det var egentlig meg, Magan og Annika, men Annika leste spørsmålene og fikk akutt migrene, så måtte hjem og legge seg og grine. RIP Annika, pray, og vi ses i begravelsen. Yes. Jeg gleder meg masse til å få de fine og gode spørsmålene dere lurer på, og starte dagen av bra. Så vi starter med første. Ja, vi har så koselige fans. Det er nydelige fans. Fine folk som spør fine ting. Gå og knull dere selv. Knull dere selv? Er du sikker? Ja, jeg tror det skrives med og, og, ikke å, men... For du gjør to ting. Ja. Du går og du knuller. Jeg vet ikke om knuller deg selv er at du må putte tissefanten opp i rumpa di og knuller deg selv, eller er det bare å runke? Men er ikke det interessant? For det er det. Du knuller hånda di. Du knuller jo deg selv, men hånda di er jo deg, er ikke det? Jo, jo, men du knuller hånda di. Det er det du gjør, så klart. Ja, jeg bruker ikke hendene da. Jeg bruker føttene mine. Gjør du det? Mm. Jeg har en sykt story på det der greiene der. Har du knullt dine egne føtter? Nei, jeg har en person jeg kjenner. Han la penisen sin imellom beina sine. Og begynte å shake. Sa flashlight. Jeg ser verger. Dette her er ikke kødd engang. Ok, da vet du det. Men er det sånn, sitter du liksom, sitter du tekker den. Yes. Sånn, og så shaker du igjen. Spiller dere inn samme scene ofte når dere lager kortfilmer? Nei. Nei. Nei, det var litt dårlig. Takk. Barn. Hvis vi tar bort olje, ok. Hei, og velkommen til denne videoen her. Kan jeg ta en sånn der, vi snakkes, boom? Nei, du kan ikke smile! Ja, du tenker på klare, jeg skjønner jo. Du, kan ikke ro. Ja, for ikke si, vær så god. Vi snakkes, boom! Aldri vært et problem. Jeg tror aldri vi har spilt inn lenger enn 10 minutter. Hvor skal vi? Vi er profesjonelle. Du, som leser dette spørsmålet, når la du deg i går? I går, så la jeg meg klokka 9:30. Halv ti? Og du våkna? Hvor stod jeg klokka 6? Shit. Jeg la meg i senga klokka 10, og la meg ikke før, og sov ikke før 11. Hva er den verste døgnetten du har hatt? Jeg hadde en periode på festival, HV-festivalen, og da pleide jeg å komme hjem klokka 7 på morgenen. Legge meg klokka 9, og så var det bare våkne klokka 5 igjen. Og så var det ute og feste. Jeg jobbet nattevakt. Det er nok den verste døgnetten jeg har hatt. Jeg jobbet nattevakt på en bensinstasjon. Ja. Og da slutter du på jobb 8 på morgenen, og så kjører du hjem, og så sover du til 6 på kvelden. Og så går du på jobb igjen klokka 10. Det er nok det sinteste jeg har vært i mitt liv. Da husker jeg, i en god periode i 2 måneder, hver gang jeg gikk på bakrommet, så gikk jeg til den ene murveggen, og så slo jeg i veggen. Det er true shit. Så gikk jeg inn på bakrommet, og så sto jeg bare sånn, aaaah, fuck dette! Og så gikk jeg ut igjen og sa, hva var det du ville? Vil du ha løk på pølser? Ok. Er det tøft, så gå og knull dere selv. Ja, gå og knull dere selv, i stedet for å slå i veggen. Mm. Hvor høy er dere? Jeg er 1,94. 1,90. Det er du ikke. 1,87. Du er maks 1,85. 1,86, 1,87. På passe så er 1,87. Ja, vi er jo forbanna like høye nesten. Har du på såle? Jeg har på meg... Har du på deg såle? Snakk om? Ja, på meg sko? Ja, men har du såler i skoen? Alle sko har en såle. Ja, det vet jeg, men du har ikke ekstra... Du skjønner jo hva jeg mener. Kjempe gud, ikke du snakker om. Du vet jo godt hva jeg snakker om. Ja. Du som har faktisk platåsko på deg. Ja, platåsko? Ja, se på de da. Det er faen med air, det er jo air forces. Du er faen 18 centimeter høy. Nei, de får noe piss. Hva er neste spørsmål? Kan Karsten prøve å snakke bokmål? Ja, mann. Jeg snakker bokmål. Kan Karsten bokmål. Ikke prøve å snakke? Er det kanskje noe? Oslo er byen min, Karpe. Fucking ja. What's up in the hood, you know? Fucking lø, bro. Så du Karpe? Karpe! Hva er deres kjendiscrush? Jeg tror min kjendiscrush er ganske godt etablert. Funkygine. Funkygine, Jørgine Vastrand. Jævlig, jeg skulle ønske jeg hadde noen sånn. Åh, oh, Pia Telta. Jeg tror du sa Pia Tid nå. Er ikke hun fra Stavanger? Jo, jeg tror faktisk jeg er fra Stavanger. Ja. Vet du hva? Pia Kjelta, hun er som en kvinnelig Karsten Blomvik. Ja, så mye shit, det har jeg aldri hørt noen sin. Har noen av oss pult? Pult? Pult, sånn i sånn... I only make sweet premarital love. True shit. Det er et bra svar, ass. Det... Nå kan han bare pule sin egen lår. Det er jo slik han puler. Har dere fått mye hate etter at Karsten og Magan startet? Pull deg selv.
Kul deg selv. Kul deg selv. Ja. Skal jeg være ærlig med deg, så får vi faktisk vi får veldig mye kjærlighet. Men hvis du får 90%, det er 90% med kjærlighet, og så er det 10% med... Jeg tror 10% er faktisk høyt. Det er mindre hate enn 10%. 2-3% med sinte 12-åringer som har lyst til å pule Annika. Det er de. Ja. De er bare sinte på at vi er i området av hun, og de er ikke det. Hvor mange år er dere? Jeg er 26. 25. Hvor mange har Karsten knullet, eller er han gay? Han er for det første, så er det sånn... Jeg bare har et lite problem med det spørsmålet. Ja. Hvor mange har Karsten pult? Yes. Eller er han gay? Ja. Kan jeg ikke pule hvis jeg er gay? Ok, videoen handler om at du skal ut av skap. Fordi dette er jo... Er det denne videoen? Det har vi snakket om. Jeg trodde du skulle gjøre det i 2021. Jeg henger liksom mye med dudes da. Mm. Det hadde vært gøy å bare bange han i gang. Fuck it. Ja. Altså, ja, jeg er ikke gay, jeg er straight, men av og til skulle jeg ønske jeg var homofil. Du er gale med å være gay. Fucking pull så mange dudes du vil, og send meg videoer av det. Jeg kommer til å se tilbake, på dette og lure på. Det makes sense. La henne den samtalen her sendes med greit. Hvor er Magan fra? Jeg er fra gatene. Among the streets. Karsten. Jeg lærte Karsten en quote til alle mine hvite venner der ute, som jeg prøver å gjøre Karsten kul. I'm in these streets, like what? Concrete! Yo! Jeg heter Magan, jeg klapper mye når jeg snakker, yo! Long story short! Jeg er fra Arendal! Jeg er fra Arendal. Jeg er fra Arendal, nylig. Hvis du vil høre meg spytte, så burde kanskje Karsten lytte. Er det en ting jeg må si, så kommer du aldri til nytte. Det var hard. Jeg har en ting klar. Og det er at jeg tar ansvar. Jeg var på en bar. Møtte en fyr. Edgar. Han hadde en kar. Som var fra... Har du noe å komme med? Hæ? Mar? Hva mener du med Mar? Respekt. Ja, hvordan kommer det inn? Med all respekt. Du har ikke noe kjekt. Hva gjør du i gatene når du ikke har flatene? Yo. Yeah. In the streets. Like concrete. Preach. Hvilken utdanning har dere? Jeg gikk på realfag på videregående, og så tok jeg bachelor i dataingeniør. Jeg gjorde egentlig det samme. Jeg hadde Arna videregående skole, og jeg tok realfag. Hva fag tok du? Jeg tok kjemi, fysikk. Jeg gjorde ikke spesielt bra heller. Jeg tok en doktorgrad i kvantefysikk. Herregud. Og nå er jeg her. Ja. Har gutta lang pikk? Jeg vil si at jeg har dusjet med Karsten. Utifra det jeg har sett, så er jeg... Du kan ikke si det sånn. Kan ikke intervjue meg. Men, og det jeg har sett er... Han har ikke lang penis, men han har et langt hjerte. Og det er derfor jeg liker Karsten. Eller hva, Karsten? Tell the truth. Jeg har en lang og tykk pikk. Det er som en halv liter monster. Loch Ness, buddy. Det er ikke mange som får sett den, men... Jeg kaller han batterien. Hva skjer mellom Karsten og Martha? De er uvenner, da. Ja, vi hater hverandre, egentlig. Nei, hun liker deg ikke. Nei. Du er ikke lett å like, Karsten. Nei, men jeg liker deg. Det er ikke det. Batterien min er lett å like. Klarer. Nei, selvfølgelig. Altså, jeg er skamgrei, Martha. Hun er dritløyen. Men det er ikke noe problem. Men har dere ikke kyssa? Det er så lite drama. Har dere ikke kyssa? Nei. Dere har aldri kyssa. For det er mange som... Jeg har fått mange spørsmål om det enn du og Martha... For jeg lurer selv. Jeg jobber 4 dager i uka, og jeg er borte på torsdager. Og alle vet hva som skjer på torsdager. Da er du knullet torsdag, så jeg har et spørsmål. Ja, altså, politiskolen er jo rett nærmere. Hvor ofte onanerer dere? Nok. Hvorfor onanerer dere? Det er et godt spørsmål. Gjelder om du bruker lår? Jeg onanerer ikke. Det trykket tømmer jeg på andre områder, og gjennom det å være her, og gi dere the juice. Kommer du akkurat nå? Jeg kommer, men de kan kjenne min energi. Sæder du mens du... Det er ofte jeg kommer, på scenen, overalt. Er det derfor hver gang du er på scenen, og du liksom tråkker sånn og tar beina dine sammen? Du tar en fake hand! Det er mange her som spør, når mistet dere jomfrudommen, Dorkus? Hva tid mistet dere dommen? Har dere mistet dommen? Jeg vet ikke hvorfor dere kaller det dommen, men dommen. Det er egentlig ikke noe særlig viktig. Finn en person som du liker, og hvis dere begge to er klar til å ha sex, til å ta det steget, så tar dere det steget sammen. Men har du lurt litt på hva tid de mistet dommen, da? Ja, altså, jeg mistet dommen når jeg var 19. Vet du noe som er sykt morsomt? Jeg skal ha en annen tale enn det Karsten akkurat hadde. Folkens, mist den så tidlig som mulig. For å være den eneste i gjengen som ikke har mistet jomfrudommen, er en stilling ingen vil ha. Nei. Redd dere selv! Ikke gjør det.
Skriv i kommentarfeltet når du skulle ønske du mistet dommen din. Skriv i kommentarfeltet om du faktisk har mistet jomfrudommen din. Skriv i kommentarfeltet om du har mistet dommen din til magen. Hvem er mor, far, søster og bror i 4. etasje? Jeg tenker, jeg er morsfiguren. Ja. Martha er pappa. Ja. Du er bror. Ja. Annika er søster. Egentlig ganske riktig. Jeg vil egentlig kaste deg på far. Ja, jeg kan godt også være pappa. Ja. Hvordan var det å være med i serien Blank? Jeg tror det er Abdi Exotic som har skrevet spørsmålet. Hvordan ferde og fære med i serien Blank? Første serien jeg har vært med i, og her er vi da. Karsten har ikke spilt i noen serien enda. TV money is the best money, Karsten! Nei, du har ikke smakt the best money. Hva da? Hva the best money? Tell me! Pengene når du selger røyåret i på gata. Hva er favorittgrønnsaken deres? Brokkoli. Brokkoli? Hva? Avokado? Hva går det under? Går det under frukt? Avokado... Det er ikke noe... Jo, det er en frø, ja. Det er en frø i midten der. Ja. Det er en frukt. Vil du være min valentine, Annika? Jeg skal svare for henne. Nei. Hei, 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 hei. Ikke sett han ned på den måten. Han fyren her er modig som bare det som tør å spørre. Han er ikke modig. Han er modig for å stå på 4. etasje sin fucking Q&A. Han er dritsmart. Han vet at dette skal lages noe. Er det dummest jeg har hørt? Han la nakken sin på linja. Det gjorde det. Hvordan la han nakken sin på linja? Vi kan jo se hvem fyren er. Vi har det ikke han. Er vi kule? Ja. Som faen. Faen så kule. Litt kule. Jeg er den kuleste. Gang, gang, gang. Ja, det er ikke kult å si. Nei, ikke. Nå lenger. Gang, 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 gang. Det er sånn vi sier nå. Yo, yo, yo! Next question! Hvorfor er Magan den kjekkeste og den smarteste i 4. etasje? Det står det ikke der. Det står her. Jeg får se det. Det står her nå. For det første, har jeg sjekket dine? Har jeg sjekket dine? Nei, har jeg spurt. Magan! Hvorfor er Karsten så kjekk og pen og med så lange penis? Fuck. Du mistet den. Åh, var han vekken nå. iPhone er noe vi burde revle. Vet du noe, iPhone er vanskelig å... Hvor mye benker dere? 100. Og 10. Du benker ikke 110? Jeg gjorde. Det har du faen aldri gjort. Lenge siden. Men nå måtte jeg... Skal jeg ikke en push-up engang? Skulle jeg min bra pappa, men du kan ikke en push-up da, kanskje. Skobi! Skikkelig push-up da! Det er jo skikkelig. Kommer du å full extension? Jeg er jo extension! Og helt ut! Helt ut! Skulderbladene! Jeg er ute, Karsten! Nei! Herregud, faen. Det er jo bare sule bakken. 1, 2, 3. 27! 28! Siste! 9! Siste! 30! Skriv i kommentarfeltet hvor mange push-ups du kan. Yes! Og dette her er et godt eksempel på en fyr. Ja, du så hva jeg gjorde. Ikke vi blir så sjalu på meg, Karsten. Skriv i kommentarfeltet når du vil mister jomfrudommen din. Men husk, det er ikke veldig viktig hva tid du gjør det, så lenge du bare gjør det før du dør. Fordi det er en fin opplevelse å ha, og du burde ha det før du dør. Sånn er det. Meg og Magan skal nå knulle for første gang rett etterpå, og du har på deg genser. Med noen lange lengsler. Men hvor mange ganger skal du lengte etter noen å hengte? Din jævla fitta. Hva med at du tar og den dritta. Yo. Representing Sola in the hood. Real gangster shit, yo. Jeg har aldri hørt om en G som kommer fra Sola. For der Sola skinner, pleide jeg å selge Coca-Cola. Hvor mange farger skal du ha på de stegge skoene? Det er unødvendig. Karsten Blom, Vik. For du ikke bare lukter om vondt. Du er et svik. Katja Dik, vent sikkert. Det der er noe jeg kan gi. Nå må jeg gå på do og pisse. Og pula de låra. Det skjer, vi snakkes. Koster deg. Drepte han.